Jeg er så lei. Dere så titlen, dere så thumbnailen. Ja, det er sant. Og jeg skal forklare alt. Velkommen til min historie. Da jeg trakk visdomstennene mine og endte opp på sykehuset. Så kjapt til dere som ikke vet hvordan visdomstennene fungerer. Det er fire tenner, to på hver side, helt bakerst i kjeften, som vokser frem rundt tida da du blir vis, da hjernen er fullt utvokst, og det er mellom 20-25 år. Før i gamle dager, når mennesker måtte bite mye mer og hadde mindre gafler og sånne type utstyr, så var altså kjeften mye større og mer liksom bygd for å kunne tolerere sånne type ting, ikke sant? Da snakker vi veldig lenge siden. Men nå krever kroppen mye mindre av tenna. Og derfor har også kjeften begynt å bli mindre. Så for de fleste så vokser visdomstennene fortsatt frem, men det er ikke plass til de i kjeven din. Så de må trekkes, rett og slett. Så kan man være uheldig og heldig. De kan vokse rett frem og trekkes fordi de bare ikke har plass. Noen har plass til de, så de bare blir, og de er helt greie. Mens andre, de som er uheldige, denne karen der iblant, de opplever at den vokser i nærheten av hovednerven i ansiktet, som går nede her langs kjeven, eller at den vokser inn i tanna foran, eller i skjelettet ditt, så du må liksom sage inn i kjeven for å liksom få ut tanna, og så videre og så videre. Det er mange komplikasjoner, men jeg fikk min julaften 2021. På kvelden da, etter at vi var ferdige med feiringen og så videre, jeg hadde lagt meg, så begynner den å verke veldig mye. Og det er rett og slett fordi jeg hadde spist så mye mat den dagen, og noe hadde liksom kommet seg bort i tenna, der jeg ikke får pusse, for der gjør det jo vondt. Så jeg ringer tannlegen, akutten. Julaften var jo på en fredag det året, så det var jo helt stengt på lørdag og søndag, og jeg måtte vente helt til mandag. Det eneste jeg får vite da når jeg ringer legevakten, for de kan jo ingenting om tenner, det er helt sykt. Og lite kan ambulansen også, for en eller annen merkelig grunn. Når jeg ringer, så sier de bare, du må ta noe Ibux, fordi Paracet funker ikke. Det hadde jeg prøvd. Så jeg levde da på smertestillende frem til mandagen etter julaften, da jeg fikk time i romhjula, og da tok vi sånn panoramabilde av hele tennene mine, og da så vi jo at alle fire var fullt utvokst og måtte trekkes, men det var kun den som hadde begynt å verke. Og så sa legen min, tannlegen min her i Bø, at det er spørsmål om tid før de begynner å verke, så det er lettest for deg å bare bli henvist om alle fire og trekke de samtidig, to og to samtidig da, fordi hvis man, når man bedøver seg, så blir halve tunga også bedøvd. Så hadde jeg bedøvd begge sider, så hadde jeg svelget tunga, og da går det jo fort over. Så derfor må man ta en gang en side om gangen, men vi valgte da å ta to av gangen. Tre måneder senere så får jeg endelig min time. Det hadde vært veldig mye kø og sånn. Jeg fikk veldig mye smerte, så jeg ringte og fikk den fremskjevet. Jeg vet ikke. Jeg drar til Skien. Herman er tilbake i Norge, så han kjører meg bort. Og jeg har egentlig aldri vært den typen som er redd for tannlegget, men jeg bare hadde en følelse om at det er et eller annet som kommer til å gå galt i dag. Det gikk veldig galt. Når jeg først kommer inn, så er alt i orden egentlig, og jeg setter meg ned og tenker sånn, åh, det går til å bli bra. Men så, Ibuxen jeg har levd på de tre siste månedene, når jeg har gjort vondt, har vært mellom 200-400 milligram, som er en ganske grei dose, ikke for mye, ikke for lite. Men også må man spise Ibux med mat i magen, ikke på tom mage, for Ibux er ganske sterkt, og det kan ødelegge å sette seg fast og etse i magesekken, så det er veldig viktig å spise det med mat når man tar det ofte. Men jeg fikk 600 milligram der, altså på tom mage. Det var det første, og for det andre så begynte de er noen sånne svære sprøyter som de sprøyter inn rundt omkring i kjeften. Fire stykker fikk jeg da, av sånn bedøvelse, og så fikk jeg sånn lokal bedøvelse, som er en sånn type penn som de på en måte stikker inn i selve tanna etter at du har bedøvd deg imens de jobber, i tilfelle det liksom gjør mer vondt da. For øverste, den var det bare å dra ut med en gang bedøvelsen hadde satt seg inn, og vi ventet litt med sånn klein stillhet, og så var bedøvelsen satt seg inn, og da var det i gang, og så trakk de det bare rett ut. Jeg så hele tanna, det var fin og rød den, altså blod er det jo, men det gikk helt greit, jeg kjente ingenting, og alt var liksom greit, det gikk to sekunder liksom. Og så ser tannhelsesekretæren på meg og tenker sånn, hun så at jeg bare tenkte, åja, det er ikke så ille. Så hun advarte meg og sa at den nedre der kommer ikke til å være så lett, altså. Bare så du vet det. Og vi ble sittende der i halvannen time. 90 minutter. Det er liksom noe av det lengste det har gjort. Og grunnen til at det tok så lang tid er fordi tanna mi her nede vokser inn over hovednerveåren som går ned her langs kjeven. Det var derfor jeg ble henvist til oralkirurgen, og ikke at legen min her i Bø tok den direkte. Og
Den vokste også inn i tanna foran, i en 100% frisk tann, og lagde hull på siden under tanna. Så hadde jeg ventet for lenge, så måtte de også trekke den friske tanna og bytte den ut, for det er umulig å liksom tette inn et hull som ligger inn under, på en måte. Det skjedde jo heldigvis ikke, det er for lite hull til at det er noe farlig, men det var veldig vanskelig å få den ut, og siden det var nære at hovednerveåren, som ikke går an å bedøve, så til tross alt hvor mye bedøvd jeg var, så kjente jeg fortsatt når den traff nerveåren, og da har du alltid en risiko. Det sa også radiokirurgen til meg før hun startet, og sa, hvis du kjenner stråling utover mot leppa, til tross for at du er bedøvd, så er det fordi vi treffer hovednerven våre. Det kan være veldig farlig, for det kan ende opp at du blir lam i ansiktet. Takk for den hjelpen du har, sitter jeg og har tannskrekk, for å være ærlig, tannleggeskrekk, og så sitter jeg der og får den beskjeden, du kan bli lam i trynet, jeg bare, ok! Så kjenner jeg det, og jeg bare, aah! Jeg skriker, og da stopper de. Og da tenker de, ok, det her må vi bedøve, og da tar de valget om at vi skal dele tanna i to. De skal rett og slett sage den i to, og trekke da en og en del om gangen, sånn at vi slipper å måtte liksom sitte røske på den og treffe nerveåret. Så det er jo riktig måte å gjøre det på, men det som skjedde da var at de begynte å dele, og det begynte å gjøre vondt. Jeg hadde jo vondt i den tannen fra før da, på grunn av et høl i den, ikke sant? Det er jo umulig å pusse tannen, så selvfølgelig kommer det jo høl i den når du fortsetter å spise. Så de kommer da med sånn lokal bedøvelse, den pennen jeg fortalte om, og driver da trykker inn, kommer sånn klikkelyd inn i den tannen, men så går de tom for bedøvelse, og det gjør fortsatt vondt hver gang vi prøver. Så vi sitter der i 5 minutter hvor det er helt stille. Det eneste vi hører er den radioen. Vi venter i sånn 5 til 10 minutter på at en annen lege skal komme med bedøvelsen fra det rommet inn i vårt rom der jeg ble operert. Og det som er greia er at hvert tannleggerom er liksom preppet på forhånd, ikke sant? Og de skal ha den mengden som trengs, og den maksimale mengden med bedøvelse i hvert rom. Så når de henter derfra, så begynner jeg å bli stresset, for da skjønner jeg at, oi, nå får jeg litt for mye, litt mer enn det jeg skal ha, liksom. Og i tillegg så hadde jeg fått 600 milligram, noe som jeg aldri har hatt på tom mage i buks, som er ganske sterkt. Så jeg bare lar dem gjøre det, for de gjør jo veldig vondt, og de fortsetter, og så går det tom enda en gang. Og så begynner det å komme tannbiter, fordi hun sager jo litt i den, og da går den der suge, du vet, det er tannhelsesekretæren sitter og suger blodet som kommer og suger alle biter og spytter ditt og sånn, så du slipper å svelge det ekle greiene, og så videre. Den sugegreia ble rett og slett proppet opp, den ble tett, så vi måtte også vente 10 minutter til med de greiene oppi, alle de tingene oppi kjeften min, på at de skulle hente en nytt sånt rør, og ja, det var så mye kaos. Og så gir rett og slett kirurgen opp. Oralkirurgen ser meg inn i øynene og sier til meg, dette går ikke, jeg gidder ikke mer. Du må bare tåle 3 hele sekunder med at jeg deler din tann i to, uten bedøvelse. Åh, det er de 3 lengste sekundene jeg noen gang har opplevd i mitt hele liv. Det er lengre enn da jeg hoppet fra fallskjerm, liksom, fra et fly 12 000 fot i været. Det er så lange sekunder, og hun bare, 1, 2, 3, og det bare delte en tann i to. Hun sagde den i to med sånn maskin på 3 sekunder. Det gjorde så vondt, så kroppen min hadde ikke bare fått alt for mye bedøvelse, pluss ibuks på tom mage. Jeg fikk enda en ibuks etter det igjen, fordi jeg fikk vondt i hodet når jeg reiste opp og fikk lavt blodsukker og sånn, for jeg hadde jo ikke spist noe annet enn frokost. Så det hadde gått lang tid, det var lunsj, og jeg kunne ikke spise der heller. Og bedøvelsen skulle sitte i 2 timer etterpå, men den satt i 4 timer etterpå, for jeg fikk dobbelt mengde bedøvelse, som betyr at jeg også ikke fikk lov til å spise på 4 timer, så jeg endte jo ikke opp med å spise før klokka 6 på kvelden, når jeg kom hjem, og bedøvelsen begynte å gå vekk. Men long story short, når jeg kommer hjem, jeg spiser, og så videre, i tillegg til alt smertestillende, så hadde jeg også opplevd veldig mye smerte. Kroppen min hadde rett og slett vært igjennom ganske mye, da. Og jeg får endelig slappet av, jeg kommer hjem, klokka er rundt 6-tida, det er første gang jeg prøver å spise, det eneste jeg spiser er en yoghurt og en smoothie. Og så, med en gang jeg er ferdig med den yoghurten, så kjenner jeg magen min, det smakte, det var litt for søtt, ikke sant, så jeg trodde det var det som var greia. Jeg ble litt kvalm. Og så går det dritfort. Det neste jeg vet, er at jeg får sånn syk trykkbølge i hodet, og jeg bare boom, du kjenner hjertet ditt i blodårene rundt her, bare boom, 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 boom. Og så bare, ja. Det neste jeg husker er at jeg ligger da på bakken, jeg er rett og slett besvimte, står opp, ligger hans på gulvet, under stolen og bordet der jeg satt og spiste. Men jeg skjønner at det er mamma som er over meg og holder meg og sånn, og holder hodet mitt opp og sånn. Men jeg ser ingenting, alt jeg ser er sånn blurry, sånn... Og så ser du liksom bare lys, og du er sånn skikkelig lyssky, men du ser liksom ingenting egentlig. Og så hører du ikke noe heller. Det er så
akkurat sånn på film, vet du, når man står opp i en sånn sykehusseng eller noe sånt. Det er akkurat sånn som på film. Altså, du ser liksom bare de skarpe lysene, og alt annet er blurry, uskarpt. Hører du dype, mørke stemmer? Så det er sånn, du hører ikke hvem det er, hva som sies og sånn, men du hører at det er noe. Men du kan ikke se eller høre noe. Og jeg hadde null kontroll over kroppen min. Og der lå jeg da i sånn, jeg tror det lå i 40 minutter eller noe sånt. Helt til jeg våkna opp, liksom consciousness kom tilbake, altså selvbevisstheten, og jeg begynte å liksom, klare å se ting tydeligere og høre ting. Jeg begynte å høre før jeg begynte å kunne se da. Jeg var veldig lysky, men så skrur de av lyset, så dytter mamma meg opp, bærer meg liksom opp, så jeg setter meg opp sånn 90 grader da. Så jeg har fortsatt livet nede her, men ryggen går opp liksom, og så bærer de meg bakfra og støtter opp ryggen. Og da kommer all maten ut igjen, som jeg akkurat spiste. Klokka 6 når alt det her skjer, 6-7 tida, da har jeg totalt tatt 3 ibukser. Jeg fikk også resept på den ibuksen på 600 milligram. Så jeg hadde tatt 1800 milligram ibuks på tom mage. Jeg hadde tatt todobla dose av lokal bedøvelse. Pluss at jeg fikk en til sånn sprøyte som de setter inn på starten nå, som er en sterk bedøvelse, oppe i ganen og inne i tanna. Så jeg fikk også en dobbelt mengde, eller en ny sånn sprøyte, så jeg fikk 5 eller 6 i stedet for de 4 man egentlig skulle hatt på starten. Så jeg hadde veldig mye, og jeg hadde gjennomgått dritmye med kroppen. Og så satt jeg på med Herman hjem, og han kjører jo som en morsom tulling. Og han fikk jo meg til å le, han gikk jo ut og skulle danse med måken og sånn, bare fordi det var vårstemning, fikk han av å se måker. Eller duer eller hva det var for noe. Og jeg dør jo av latter, det var jo hans mission, det var å få meg til å le, fordi han visste at det gjorde vondt å le. Men jeg hadde rett og slett gjennomgått så mye at jeg hadde null krefter, og jeg bare, bam! Klokka er sånn 8-9-tida-ish. Da har jeg jo kastet opp alt av maten min, og jeg føler meg litt bedre når jeg kaster opp og får i meg litt vann i systemet. Og så kommer broren min og faren min og hjelper og bærer meg rett og slett opp, for jeg klarer fortsatt ikke å gå. Nå har jeg kontroll over kroppen min, men jeg klarer ikke å gå. Jeg har null krefter, og hele kroppen min skjelver. Så de bærer meg opp og slenger meg i senga. Mamma skifter på meg, det ble hun så glad for. Fordi hun har ikke skiftet på meg siden da jeg var sånn 2-3, jeg vet ikke. Så ringer jeg legevakta, for jeg husker at jeg fikk denne lappen, svær lapp, med alt som kan skje av bivirkninger og så videre. Jeg fikk 3 stykker faktisk. Men det sto ingenting om kvalmhet og den type ting, og oppkast og sånn. Så jeg ringer legevakta igjen, dum som jeg er, de vet jo ikke noe om tenner de. Det var alt jeg ringte for å bekrefte, er det normale bivirkninger? Og så ringer jeg, og hun bare vet ikke. Så hun bare, vet du hva, jeg skal bare ringe og høre med nødsentralen, eller hva hun kalte det. Jeg skjønte ikke helt hva det var enda. Plutselig så, i samme telefon, så bare tar 113 over den telefonen, og så bare hører jeg bare, hei, det er Marit fra 113 her, vi sender en ambulanse nær utenfor om 2 minutter. Vi tror du har fått en overdose. Og jeg bare, hæ? Og hun bare, ja, hvor er du? Og så dum som jeg er, så sier jeg, jeg er hjemme. Som om hun Marit fra en eller annen plass i Norge som sitter bak telefonen vet hvor hjemme er. Men hun visste det. Hun bare, ja, er det adressen min? Og jeg bare, ja, det stemmer. Og når de kommer inn, så forteller jeg hva som skjer, og da står de der, og de vet ikke de heller, de er ambulansen. Så de bare sånn, vi er nødt til å teste ut hva som har skjedd med deg og sånn. Da blir vi enige om at de skal kjøre meg på sykehuset, på legevakta, for å ta enda flere tester og se hva som skjer med meg. For det var veldig mye ting og reaksjoner som ikke hadde noe med tennene å gjøre. Mamma fikk lov til å være med, takk ut for det, fordi hun måtte jo selvfølgelig filme. Ja, så noen måtte jo filme, ikke sant? Og hun nøyte litt for mye, for jeg så jo ganske grusom ut. For dere som ikke hører, hun sier faktisk, nå er jeg mye ut av klippet, men hun sier faktisk sånn der, å, så fin det var på håret nå, sånn, hun sitter og mobber meg når hun filmer meg, det er så tull. Ja, men legevakten der visste heller ikke hva som skjedde med meg, og ga liksom ikke noe mening, og hun begynte da å lure på om jeg hadde utviklet det man kaller for krystallsyken. Når jeg lå ned på senga, så hadde jeg 65-70 i hvilepuls, og gjennomsnittet på menneskene er 65. Men så kunne jeg reise meg opp, bare sånn 90 grader, bare liksom overkroppen, så gikk den opp til 142 slag i minuttet. Så det var veldig, veldig, veldig merkelig, og jeg fikk sånn, åh, verden gikk rundt og sånn. Så det var det som ga mening, men de kunne ikke tilknytte noen ting av det de trodde til det som hadde skjedd med meg, så det ingenting ga mening. Så hun ringer da sykehuset, og det er så mye styr og stell. Og jeg får jo 4 sprøyter i ambulansen, fordi det var masse sånne greier, ja. Men de ender opp med å sende meg hjem i rullestol.
Senere på kvelden, klokka var sånn 2-3, og de landa da på at det var en overdose, og at jeg var veldig heldig som hadde ambulansen 2 eller 3 minutter unna huset mitt, for de kjørte forbi gjennom Bø i det de liksom ble kalt inn til huset mitt. Så det var, da var jeg veldig heldig, fordi de rakk å få sprøyta inn disse mineralene og gi meg rett og slett energi og næring uten at jeg skulle spise og kaste det opp igjen. Hvis ikke så kunne det gått veldig galt, da skal det i hvert fall. Fordi en overdose er ikke så positivt. Derfor har jeg vært borte den siste uken, 2 uker. Det er bokstavlig talt det. Jeg har vært sengeliggende siden. Nå så hevde jo kjeften min seg dagen etterpå der igjen. Det blir ufattelig, det er også normalt da. Men det er litt gøy å se på. Men nå er hevelsen på vei ned. Den er nesten ferdig over, og jeg klarer å åpne munnen min. Kjenner fortsatt litt sånn at det gjør vondt i tannet ved siden av, for den er blitt selvfølgelig påvirket. Men det begynner å... Nå har det gått nøyaktig 1 uke siden alt sammen skjedde. Det skjedde forrige torsdag, og nå er det jo fredag. Så livet smiler og er på topp. Korona først, og så noen andre greier som kommer senere, og så skjedde dette. Uffa meg. Men ja, ja. Content er jo det jeg får ut av det, så vi ser på det positive. Tusen hjertelig takk for at alle sammen så på. I wish you the best. Lykke til med visdomstannhistoriene deres. Kommenter under hvis dere har trekket visdomstannene, eller skal gjøre det. Jeg har ganske mange gode tips å gi dere hvis dere ønsker det. Hvis ikke, så snakkes vi på mandag.